Ken, tror du dyrene vil kjede seg mens vi er borte? De legger bare merke til oss når det er mat på gang. Vi får aldri dra noe sted. Bortsett fra å gå på tur. Seriøst, hvem går i denne byen? Du vet, vi gutta er ikke så... Å, ja! Den scenen der han kysset henne farvel. Hjerteskjærende! Jeg er bare glad vi ikke så potesommer. Den ser så skummel ut. Nei, har jeg sett verre? Jeg har gjort verre. Supersøtt, Barbie! Hei, hva med denne? Vi hadde blitt helt like... Utstillingsdokker i dag. Helt sjukt. Den beste limonaden i hele Malibu. Du kjenner alle favorittstedene mine, du. For en super dag, Barbie. Helt enig. Men nå drar vi hjem til dyrene. De har vært stengt inne i hele dag. Jeg tror vi har fått oss det meste i løpet av... Wow, jeg må ha fått solen i øynene. For en dag, og det aller beste var å være sammen med deg. Jeg håper ikke mine små skatter har kjedet seg for mye mens jeg har vært borte. Har dere savnet meg? Jeg har savnet dere. Men de blir bare sovet i hele dag. Tenk så deilig. Yeah.